Ja, og Jesu navn så bjør vi velkommen til husmøte. Og I kveld at vi tås om bøn. Og dette 17 helten av en studie, eller en bibeltime, eller hva man skal kalla det. Her som leida etter sløven av bøn, og imist sløv av bøn som Bibelen tåsar om. Og hetta bygger en bibeltime som I Danmark I 2020. Da har jeg 6 eller 6 sløv av bøn, men så tar jeg for hitja nærje på at så kom det opp av 15. Ikke bare sløv av bøn, men likla ting om bøn. Og derfor det fortsetter vi kveld. Herre, takk at vi kunne være sammen etter under et år. Vi bid om at hun frier må senkes I rokken, og bid om at vi må få nekker fra ter, for at hun vi år I kveld. Lære nekker, sutja nekker, og rykast, ikke bare vi som sitter her, men også den som luster, øyne kvar. Bid om blåsens dekking, og den halva av salvingar olje som nærvere halva I andans, å komme iver øyne kvann, dekka øyre og hjärta og hoa, og bid om at vi må sleppa okkar egnu tankun eller læren eller forstillningun, og leta til et år tala, og sutja svart på kvitt som til et år lærer om ting, og være åpen for det, og sutja til at, ja, men det det som heter til ekta, ja. Så alt må ta finnast falsk ting, New Age, og alt det her, spiritisma og okkultisma innta, og Satan, han røyner et etterlukna ter, og etter epa, men vi vet at det som du har givet okkon, det her, ja, jeg trykker du kusser at det til okkara enn det. Så det til om det lykka viktig og lykka framalige alt og òsne her I Vestrøymen, og vi tar det så godt, vi tar så godt halseversk og alt det her, at vi kan hava kanskje som nei, som stande, men disse tingene og til året stendur, og vi bare om at vi må lære fra tøynen året, og tøy østene fra ter. Til året avvitt, tøy avstand, til lærersvannene, til planir skriva, og til kommet til okkar ved det, at dette til året. Og ja, tøy han samme, tøy lyfter I det som, og djev okon hisse her trunne herre, og til at han nyttar av bya, til ikke bare. Og vi ikke under øren fortreiden, øren kåren, enn kvart lærersvannene, etla Elia. Torsatt du her, etla Petrus Jakob sier her, I Jakobsbraven, at Elia var med over under som kåren så vidt, og han bea og sort. Og tog vid også under som kåren som lærersvannene, og som Elia, men det skal være samsvarende uten vilja. Elia fann ikke på sånne bøn sjálfur, tu kunngjørte honom hva du ville gjøre, og så ber han inn ut her. Og Moses, han fann ikke på at skilja reie av sunter, og gjøre de tingene som han gjørte, men han ber, og tu vurste honom til å si honom hva gjøre skulde, han avkallet I til, og tu sier, takk stav tog inn rattan ut, sånn og I morgen ville gjøre hetta, og så rett. Men tu gjør det da vi Moses. Moses gjør det ikke sjálfur, men tu gjør det da vi honom, som tunnen anboi. Så vi vet om at djevoknes trunna, at vi tøyne, vi som tøyne, vi kunne være tøyne anboi, vi kunne gengen uinnekke her, at du fart brukt okkom til vi jo egna I høstjelig, brukjelig ambo, ikke fotlig vantrygg, men fotlig trygg, til vi vita hva du giv okkom, og hva vi øya, og så det. Så blir man siknes en stund I Jesu navn. Amen. Jeg husker om at her, med et kvölde med det, 15 slå av bønnen, så kommer jeg minnes til at i Efesus brev 6, her som Paulus tåsar om herklæg Guds,
en høylig herbunavur Guds. Her som han så kommer til det kjenta som bøn, ta sier han her i Efesos 6 og 8. Biande alltid vi allare bøn og avhøytan. Praying always with all prayer. Det nästan som han sier allare bøn, til å si allskins, eller allum slæge av bøn, tåst. Vi tar studeret her at det til imsk slø, eller til imsa fasetter, imsk slø av bøn, som vi sutja, samsint bøn, støv og daglig bøn, bøn uttrykk hver de bjauar ting kunne henta, til Guds vilje kunnur så gjøre, troar bøn, bøn og stedfester djivnan myndløyga, det som jeg hukte etter sørst, og Jesus lærte okna be til feiren og sunne navnet, og så gjør vi allar bøn, ja. Og derfor det suttje her, nu for at vi fra punkt 8 til 15, at òsne til dem som punkt 9 her, og i 4 Timotheus 2:8, her stendur nemlig han om at det vil tog at det blir at fire bøner takkar gjerer, og forbøn fire tom løyand og alt det her, til òsne forskjellig slø, og takkar bøner, fire bøner, forskjellig slø av bøn. Ja. Nå, vi kommer til det, at vi takkar først punkt 8 her, takkar til og rattar ræffelgjum. Det neste vi kommer til og røyne til bøn hins irande. Lukas 18:13. Bøn hins irande, at irast til et enkra. Tottlaren, ja, og tempelen. Og tottlaren, standande lengt borster fra, vil de ikke lytte opp så mye som eiensynen til himmels, men barde seg opp på bringusøyna, siande, God være nøyer møte mer, og en sintare. Etter bøn hins irande, han ferdig nian her, og han void hver han han ser sånne synd, allikevel han ferdig nian i tempelet av bia, og han tror nøye, og han ærlig, han slær i under brinken akkurat som stakkars arma menneska mot det vårt. Hva i manglande, hva i syndande, hva i syndjur, ha? Og Jesus sier, jeg sier til kun hesen mever for man til husa søyna ratthusgjørdur, heldur enn hin. Altså han stod en annan farseer her og bare røste seg sjålen for det gode, og takka i fyrir at han var bedre enn henne. Men det er snir engrand, det er snir tattlaren, han har ikke sagt det her på mafå. Han har ikke bare sagt det henne fleng, som vi sier, utan møyning, han har virkelig møynt det her. Og tråa og bygge god ærlig om nøye. Så han fikk det. Og han får ratthusgjørdur til husa. Halleluja. Og Lukas 23, rånsmæren av krossen, Lukas 23, 42 til 43. Og han sier ved Jesus, Herre, minst til moin tar du kjemurst inn i kongadømmet tutt. Og Jesus sier vi han, sannelig sier et her, og i det skal du være vimmer og i paradis. Det samme her hinko tvær rånsmenn, annar bæra spotta og blå via spotta. Hin sier først, øttast du ikke god i vers 4, men sværande harsta han sier han det, øttast du ikke god, vi tar at du erst i somo fordømingene, og vi vust rattvuseligen, sagt han innser vi gonger at han jeg til oppebår, nå får jeg rattvuser refsing. Så jeg vil få ratta endurgjalde for okkara gjerer, men hesen meveren hever ikke av rattgjørst. Han ser Jesus ratt. Han ser at han åtte ikke hinger. Og det er sannhet. Og så ser han og gjøtter Jesus til han sier, og han sier ved Jesus, Herre, så det året Herre manglar her, og i Alexanderskom Biblion,
Og utan du sier og trust at Jesus Herre, så kan du ikke være frelstur. Tog året Herre livsviktot, for han ser frelso. Og han sier vi Jesus Herre. Hva det her av hebraiskon? Adonai. Adonai et navn til gode. Han vil hørst Jesus, han vil se Jesus, han vil vite Jesus. Og han innser sånne syndestøv og viganger henne, og ser Jesus rett at han syndafrøyer, og så sier han ved Jesus Herre, minst til munt at du kommer inn i kongadom med tøyt. Tøy sier Jesus ved han, og Jesus sier ved han, sannelig sier til her, og det skal du være vimmer i paradis. Kvoi? Til han heier retta hjertelig, han sa seg selv han rett, han sa Jesus rett, og han hjelta i Jesus. Og han ber til Jesus, og Jesus var ikke søgnere svære honom. Det var så Jesus fyrtgivet honom, og han er egentlig hinge her, og i Guds alvisa røye, som et pregg om det som Jesus gjør akkurat her fyrir han av krossen. Og øysene til at alle manna at den døyligste tvei. De som ikke tryggva, de færre fortapt. De som tryggva og jotta og tekke møte, de vil ha frelst. Lukka som Markus 16 sier. Færre tid utom alle høyvene prætter ikke gledebådskap frelskapene ikke noen. Han som tror og være døpter skal være frelstor. Han som ikke tror skal være helt dømter. Så er du tog henga tvøyr her, og Jesus og mine. Hvordan er du innstilt av for Jesus? Hver er min stendet to? Hver rånsmæver er du? Er du tan spottande, eller er du tan irande? Vær du tan irande og Jesu navnet. Og be om nage, du farsta, og ta ved du vaska av Jesu blå fyrirgiven, vaska av røyner, og klarer til å komme vi okkon, og i paradis. Vi som hava irast, vent og vi som fylltja lampen, halleluja. Punkt 9. Først bønner evne i kyrkjene, og i kyrkjene. Ta det høyla å komme sammen til ikke endelig og i kyrkjene, ja, ståst. Ikke enda kyrkjebygninger. Ta vi sier kyrkjene, så er det i bibelskom tøtninge, og det samkomman. Det savna vår torra frelsto til kyrkjan. Kyrkjan. Ja. Man kunne fra tås om hva det er øydra griskon. Hva er dette til? Det er ikke lukka mykje hva det er øydra griskon. Det er øydra the church, og det er øydra kyrkjan og okkara maler. Hikk. 4 Timotheus 2:8. Og det er ikke eklesia av griskon. Jo, ta kom her. Men det men hvis eklesia merker church, men kyrkja merker church merker kyrkja, men så har vi det. Glöm allt om hitt, altså. Det var ikke å si. Hver vi 4 Timotheus 2:8. 4 Timotheus 2:8. Jeg formener testverkene, det er Paulus som skriver til Timotheus, som pastorer i Efesus. Jeg formener testverkene, formener til at amina kraftiga, alvorliga. Jeg formener testverkene, at fyrst av atlun, avhøytaner, bøner, firebøner, og vøytan av tøkkun, vil gjørt for i atlun månen. Ta det saman. Ja. Han skriver her til en hyra, til til ikke hans personlige bønarløv, men mer sånn her, hva gjør en hyra mest av øtlun? Jo, han er forstandare, til det kommer sammen, så skal han hava året, til å si at til dette allmenn bøn. Til dette allmenn bøn. Og i samkomne, altså. For kongen og for øtlun som i mynteløyga, at vi med å føre et stilt og frisamt liv, og i øtlun godlig løyga og ærlig løyga. Så vi skulle be for dem som sett i vrokken, dem råande. Be for dem at de må gjøre rette lauer, at de må gjøre oss troarfrelse, at vi må få fri, at vi ikke skulle være forfyllt. Og be Guds anda å komme i deg. Be Guds anda. Og selv om det du under, at be for dem likevel. Det Guds vilje.
Men lägg mest till att här avhöjtaner, böner, fyrböner och vajtan av töckon vi gör för alla mannen. Ja. Så säger han här i vers 3, till att det är gott och godtätjeligt och i äggsjön Guds frälsar av oss. Som kvärt som vill ha alla män att vara frälstar. Då ber vi för de löjande. Men östen tar vi ber vi för de löjande och ta kan så snart virka till att vi får bättre kår i landet, någon troar frälse till att prätika och virka och ha samkommer och allt det försäljliga. Ja, men det virkar östen till att Palleba och för Per Paul kunde säga kan vara frälstor. Så vi vill ha frälse till att prätika. Och Gud vill ha alla män att vara frälstar och att komma att kunnlökan till sannlökan. Halleluja. Lägg mest till särliga här. Att det så slöjn jag bön. Och höjtande. Kan det här till ett höjt av Gud. Låt mig läsa det i engelska King James bara för höjda kostar ljöar här också nu. 4 tim. 2:8. 4 tim 2:8. I exhort, therefore, that, first of all, supplications, prayers, intercessions, supplications till avhöjtaner, prayers till böner, to intercede till en förbön för, to göra förböner, eller fyrböner, ja, fyrböner, and giving of thanks, och vajtan av töckon, be made for all men, for kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. For this is good and acceptable in the sight of God, our Saviour, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Hallelujah. Ja. Vi får börja till den nästa slag vi såg. A bön till innan tanna bön. Till bön så en man som ständer framför konge och i samtal med kong. Och så kommer han och knuipo här och är sin bänken till att kongur har i myndlokkat till att överratta. Och han kongur säger vi han, det är så inte därpor. Och till att han var därpor, till att han kunde märka till att han blev räkavur. Och hvis han blev räkavur så kunde kongur bara säga, vad ska jag choppa jag till honom. Och det är så hänt och allt det där. Och han hever ser av hjärsta att be kong om en tjänast och be om farlöjv och allt det där. Och mitt i samtal med kong så ger han bön till Guds. Men han ständer framför kong och tåsar vi han. Till Nehemia 2:4. Jag har ofta huxat om det att jag läser förbryta. Nehemia 2 från vers 8. Och ta bära och i månaden inom Nisan och det 20:e året och 86:e konge att vin var framme för honom och jag tog upp vin och gav konge till han var konge. Nu har jag inte avförd för det därpor och nerver hans. Kvars vägna kongur säger vi med kvir asjön till döpor eftersom att du är inte sjukur. Heter inte annan än hjärsta harmor. Ta vär är svara rattor alltså, bänken. Och säger vi kongur livium över. Kvir skulle inte min asjön vara döpor. Ta i stävuren plåssi av grävhusum fedramoina ligger öjen till alltså Jerusalem. Och hans postur är upptard vid älte. Ta säger kongur vi med kvärt gärst till fyrspurning. Så stendur, så är bä till Guds himmels och säger vi kong. Särs du? Hur ser han bie? Är han lite hänsna här och bie harst, men han är bie innan tanna framför konge bänken här. Han tror att det är så viktigt att han säger rätt, att han säger att han fär gåvild och tjänast och hjälp från konge till kongress och överallt. Och han vet att Jerusalems murar är fallner och här med ockuperast och fudgendan kommer in här och han är vid hjärsta sorg i Jerusalem och templet. Och han följer det asun herren och i sin hjärsta att han var för att göra vitt här.
Og han ber til Guds himmels, mitt her, og han innan tanna bøn. Hvordan jeg, og enda 2 setningar, Herre, nu måste hjelpa meg. Nu gjør meg noe visdom. Og jeg sier vi kong, om det har vi konge, og om du tjener jeg har funnet inn i eksjontøyne, at du vil der sende meg at juta, at steg i grevhus av fedramøyna, at jeg må bytja han. Og konger sier vi med, drottningen øysen standa til tja honom, hvordan langt skal ferdig hun være, og når vil du vende atter? Så da hava i konge er senda med, og jeg sett i honom øyna tog. Her er tvert sier evig kong, om da hava konge, let brøver at give mer til landstjørende handan ånda, at tar meg å flytta meg iver til å komme inn i Jota. Og så er, og han fær alt det der. Men hikk, han byr, mitt her, innan han har bøn. Hatt det med oss som kjenner god, du varst, kjenner hur daglig samfunnet. Hatt det kjanser av første bøn handan det egen. Og nu var han knup, og gav god hjelp mer. Men til mange føringer som livet i haven og knapplega kom ildvever, knapplega for bater, strøy streimer, ta for seg vinna til lands og sort, og så høyte der god, bø om hjelp, og han hjelpte dem, og han hjelpte dem. Man har hørt nekvast slukas over. Ja, til god er nemlig nøysamur. Han er nøysamur. Ta næsta slæge vi suttjen, ta næsta ikke slæge, ja, det av slæge, men det er bøn som er til fanøydes. Jo, det har du bygge, men det finko ikke. Og Guds år sier kvitar ikke finko. Så det er bæv vi rangon innstillingen, rangon motivet. Det er bæv en bøn og gynd, tar bæv om ting fyrir at kunna øya teg oppa gyrndesøynar. Og det var en bøn som god ikke hava, ikke hava i ta, så hava han det helt ikke nu. Som vi da som satt og sørst, at god ikke karkur. Karkur merker at det er en som er karkur til en som er søyner og ikke villig til å djeva. God vil djeva, han vil hjelpa, og han vil djeva okkur det som vi tar bruk for. Og så tar vi bi han, altså, mangla okkurst, mangla arbeid, mangla bil, eller innelig tro en merka til dømes. Hvis vi så færa og virkelig og bia god om hjelp, akkurat du tog, så kommer han tog med her som du fast, det som du bier om, hvis du bier rundt og ærligt. Hikk? Bøn til fanøydes, Jakobs brevet, 4:8-4, så 308. Kveane fra koma krudj og bardear tikkara mittlun. Krudj her merker strui, altså. Men det stender altså i King James Wars, det merker så øysene ordentlig krudj, altså. Men annars bare flokkadrotter strui, det var strui, men krudj, ja. Kveane fra koma krudj og bardear tikkara mittlun. Koma til ikke heane, en ta fra tikkara gyrdum som krudjast og limet tikkara. Til gyrnast og heva ikkje, til drepa og tråa at heva, og kunne ikkje lotast. Til berjast og krudjast, til heva tid ikkje, av tog at tid ombia ikkje. Hatt så ein flokkur, totalt holdlig, tråar at heva, og berjast og krudjast, ligger du flokka drotte, men det er drøysen jo drepa. Det er rettelig av godlet pakk, som dreper, da. Men så stender her, tid ombya, det vil si, ok, altså, her som han skriver til, de er lute friere, de er akkurat, de ombya, det vil si, by om, men det stender i King James, ask. Ask, det er ikke akkurat bøn, men det er allukal a by om, til ombya, og få ikke, jeg tror at tid ombya evratt, altså ikke rett han hotta, er tid med å opptæra til å påtikkara gyrndir. Så sier han, tikkara hårkallar og hårinnur,
Vidar det ikke at vindskaper heimsins fudgenskaper tja gode, hvor som helst tessvegna og vil være vinur heimsins fudgende gods. Det vil si, er du hevesjukur og man hever god oppa tunko og kallar det en etterfylgjare av honom, men tut bønar lov og alt det som du ber om til bæra til å metta tunn egnu gynd, tunn egnu hevesjuku. Så stendur her at tid få ikke. Jeg tror at det blir avratt. God sverar ikke. Han er interesserar av det her. Få ikke, tror at det blir tid blir avratt, at det er opptæret av på at det er gyndir. Det er bare ting for å kunne opptæret av på sånne gyndir. Brukar det opp på sånne gyndir. Og han sier vi til det som at de hårkallar og hårinnur. Det vil si at de kallar seg Guds etterfylgjarar, Jesu Kristi bror, og han skulle vært han som de var trygg og som de øttast og fylto, men så tror de heimen og på en kjøtligan gyrndarfotlan mata og bruka God og Jesus og Jesu navn bare for å få ting. Sagt du? Hatt er godslæsjen ser av roi. Godslæsjen ser av roi snær. Hatt er kau fikk vi råte. Ville djeva til å høyra og skilja. Vi er ikke toens luikur. Hatt er pleier kalla for prosperity pimpar, som på handavatan. Hatt er finner du mittel pinsanar øylanegg, du verre. Øylanegg at de spilter. Hatt er surdodj. Hatt er spittla. Hatt er falslæra. Hatt akkurat det som stendur her. Det tar oppa punkt og prikk. Ja. Og så sier han at vi det ikke er vindskapur heimsins. Det vil si vindskapur vi og være dos og elska heimen. Det fudgenskapur så gode. Det akkurat som at hever du merka og du merker for å flista og være ordentlig vel vi menn, ja, det fudgenskapen med det her. Det finner du det jo i. Og Matteus 6 lyser akkurat det her, at vi kunne ikke tjene 2 mørstaren, vi kunne ikke tjene god og mammon. Til annakort vil man elska annan og vannver hin, eller halda seg 30 øren og vannver hin, det kunne ikke tjene god og mammon. Og hatt vi hjärsta innstillningen å gjøre, at ikke til at vi ikke har kunnet arbeide, ikke kunne øye penger, men det må ikke være det som vi lever for det, det må ikke være drift, det som driver oss, det som fer oss å vakna, og det som simpelthen oss liv. Det må ikke være det som vi lever for det. Vi som Jesu Kristus, hans bror, fylgjer honom, vi lever for han. Og alt annet blir sekundært, til å si, kommer i og rettjo. Ja. Vi får gå til punkt 12. Bøn som talar løgndardaumar. 4 Korint 14:2. 4 Korint 14:2. Ja. 4 Korint 14 fra 8. Stund av velvild og trai andliga gavur, men helst at det med profetera. Ty at han som talar og en avkjendar tungo, talar ikkje fyrir mannen, men fyrir gode. Ty at ongen med skilur han, hvordan enn og i andan talar han løgndarmål, sagt du. Hette et slag av tungo, som ikkje kan sugestidlast vid testleie som sutje og gjerningen apostlene 2, ty at her skiltu menn tøyr. Tar fink og tungotel og tar før ut, og tala og tarra tungomalen, tar skiltu det ikke sjálfur, tar tala og tungomal som det ikke doddo, men det som hørte tar, skiltu det som det skjøtto. Her stendur at han som talar inn i avkjendar tungo, talar ikkje fyrir mannen, men fyrir gode. Det vil si hette tog privata mål, tar du tåsa vi god. Hvis du hever hette slag av tungo, så kan du tala løgndarmål til å si to varst ikke. Og ikke med skildren. Ja.
Han som talar en avkändare tungo talar inte för mannen men för gode. Anke med skilder han. Hvordan han i andan og talar en løgndarmal, god skilder. Han talar for, ikke for mannen, men for god lustar, god høyda. Og hva det så som hender her? Det egentlig høyla i anden som byr ut her. Byr ut her. Vi sutja til oss ni ui Romerbrevet 12. Romerbrevet nå, eller 8 det, 8. Ja, halleluja. Hik? Romerbrevet 8, vers 26 til 7:13. Sommerløys anden øysene hjelper okkara vøyklaukon, anden i stauren, anden hjelper okkara vøyklaukon, til at vi vet ikke hverjon vi skulle bia fyrir. Som vi åtto. Men anden sjálvur gongur i forbøn fyrir okkon vi veningon, som kunne ikke være maltar. Det vil si at anden byr fyrir okkon vi veningon som kunne ikke være maltar. Og han som rannsakar hjørstene void hva hoer andans av til at han gongur i forbøn fyrir en høyla og samsverande vi vilja gods. Og jeg trygg vi at hatt til som gjør seg galdant i uihisen her, som vi leser her i 4:14, at bia at vi løgndarmalen, at bia ui andan, og at tala i andan, og til at det bøn ui andan, til at han sier òsne, og i vers 14, hikk? I 4:14 aftur, og så 26:32. Her sier han, tog at bie ui ein avkjendar tunko, byr andemoin, men skilmut utan avvøkst. Her sier han da, bie ui ein avkjendar tunko. Det vil si at tog kallar vi det bønarmal, tog det, men bøn, hva det? Bøn år, bøn samskifte. Og han, for tog man sier i vers 2 at han talar ikke for mann, men talar for gode. Ja, men bøn tala. Bøn tås, år. Og tog stendet til vers 14, tog at bie og en avkjendar tunko, byr andemoin, men skilmut utan avvøkst, tog at du skiljer ikke hva du byr. Men anden talar løgndarmal. Tog kallar vi det her bøn som talar løgndarmal. Det vil si at det et mal, at du tåser, du skiljer ikke hva du sier, men anden skiljer, og god høyrer, og bønnen full gildig, til god høyrer og sværer. Og du byr faktisk forbøy til skil, men til egentlig anden som byr ut der. Det kan være Guds ande som byr ut der, men det stender faktisk byr andemoin. Så det men det han ender for de anden, og han fra gode. Tog ender for de anden luvgaver og filter. Det stender i 1. Johannes brev, det 5:13, at han vil give okkon av sin anda. Give okkon av sin anda. Ikke 5:13. Det stender her for 1. Johannes brev, og en lærestande. Giv okkon av sin anda stender her i 1. Johannes brev, omstande. Jeg har ikke farvet til at du finner det ikke på en nå. Men en lærestande i 1. Johannes brev stender det. Giv okkon av sin anda. Ja. Til det. Hikk. Vi færer vi til punkt 13. Bøn vi andanon, vi luttena, og vi andanon vi staurena. Bøn vi andanon vi luttena, og vi andanon vi staurena. Til vi inn i det samme, at han sier her i vers 14, byr andemoina, men i vers 15 stendur,
4 14-15 alltså. Kvärt det ta? Jag vill bia vi andan och vid luttlorna, och jag vill bia vi kilen och östne. Jag vill synja vi andan och vid luttlorna, och jag vill synja vi kilen och östne. Vad det här synja vi andan? Jo, det bön, men det ta i anden gjev der melodi til det. At du først fra a bia og i tungun, tås i tungun til at synja. Og hva det jeg trykker til hva det sankur, det prusan, til lovprusan, til bian, og det kan være sånn givi av andan til tåin jeg kunne gjøre det. Og hese tingene så pastor av bønarløven og øynene som øyer dette. Og øyer du det ikke, så kan du søke god og be om det. Og typisk så vil god løye det ta det byrjar. Du kan be i øynene tog. Kanskje utan det hender, men så ofta det hender akkurat altså. Onkra brøytingar og god kanskje flyter brøyter onkur ting ut en løyve kanskje at onkur ting som skulle fyrirgjevast og ruttast opp og fåast av vennon og så hendet det knappt lande det nok så typisk det det som jeg har vi hørst hikk så fer vi til Efesus 6 og 18 til 7:25 det her som vi var halt a byrja vi her stendur biande allt vi allare bøn og ahøytan og i andan. Her stendur vi stålena. Og i andan. Det vil sige, her det og i høyla i andan. Og det ofta ringt at gjøre mon og du varst, det og i okkar, men menneskene hever en anda. Menneskene ande. Og han livande, og han hever samfella vi Guds anda. Det stender i Romerbrevet 8:16, ikke her, at sjálvur anden vittnar vi anda okkara, at vi Guds bøn. Sjálvur anden vi anda okkara, sørst du? Og som citerer i Johannes fra 1. Johannes brevet, at han vil givi okkun av sunnen anda. Givi okkun av, det ta vi blir endefødt. Ta blir menneskene ande atter, tøyn ande, han blir lukavur, han blir endefødder, han blir, du får tilføring av Guds ande en uite. Men allukavel det tøyn ande. Menneskene ande, det det her. Hver det vi har det 17 Thessalonikerbrev. 17 Thessalonikerbrev. 4 Thessalonikerbrev 5 23. 4 Thessalonikerbrev 5 23. Og sjálvaste god friarins halgetikun heilvegis, og be god at heilu tykkar ande, og sal og likam, være varvått avlastande til komme vår Herre Jesus Krist. Heilu, altså alt tykkar ande, og sal og likam hatt først einstak menneska som hever en anda, som hever en sal og som hever et likam. Han ber om at de trudje partene skulle være varvøyter og lastande. Hatt menneskene ande som han nevner her. Så vi sørger til at vi kunne bia vi okkar anda og vi kunne bia ui andan. At det tar i anden kommer iver et menneske og en særlig hot og du fast bøn heile andans føyest ut her, han gjevet her, og du opplevet her at du ber ting som større enn du, til gonger for å bo i til, og du fast, akkurat som du vil løyter i bøn, kommer djupt inn i bøn, og ber en rikvo som du ikke hoksa i om, det er bare et løyter til et annet, og ta vaksbæra, men jeg tykker at det er bøn og i andan med stålen og i andan det kan være bæge og i tunken, men øysene bøn som løyt, båren og given og løyt av andan det kan også være vi skilen trygg vi ta det bøn og i andan eller vi andan med stålen
Men här i fyrken fyrstan, ta det ständigt jag vill be av kilen och jag vill be av anta munnen ösnet vårt. Ta det bönlös bön i tunkon. Men det är det som han tåsar om här. Han kallar det och en outkändare tunko. Outkändare, det vill säga du vet inte vad för mal du blir då. Och talja som måla puck. Men god skilda. Och ta du böner och ta djävur mening och ta djärnaka. Och han säger just här i Fredrik den fyrstan att han som blir i tunkon han uppbygger sig själva. Och ta märker man att man gör det att man blir styrstur uppbyggd av det. Ja. Ta i bön tidsist ausvärda. 17 Korint 12 12 17 Korint 12 12 tidsist ausvärda. Så om det en ausvärda bön östne, alltså en ausvärda bön du ber och du visst inte fast det. Jag kan det anna en ett nej, visst det blir bara blue via ett nej. Ja men måste vara det ja. Måste alltid vara det ja. Kvar så två virkliga menar näka men god atlas det. God vill det. Det som du visst och du blir vi och fast inte. Kan du så gå ta ett nej eller först du att tvinga god. Hej det var bättre för du visst du fäxt här som god hellre att du inte borde finna. Låt mig säga att hej det var bättre för det om du fäxt här som god hellre att du inte bruk för det. Nej. Så det är bättre att du fast här som det som god över att det som god vill att du ska täva och så vidare. Tog gånget här in i allt bönarliv och alla hållderna heter här att söka Guds vilja. Men det är det som vi börjar vi. Vi börjar vi att tåsa i punkt 2 träst i bön som är byen samsvärd vid Guds vilja. Och här citerar vi 1 Johannes brev 5, 14-15. Ja, det var träst tar vi vita att vi ber efter Guds vilja ta vita att vi får att här böner vi tar be om tog att vi vet att det är god vilja till. Tog är det alltid här att och alla bön och bönalöv att löjta efter Guds vilja och söka Guds vilja och så för hålla sig till det. Och mest man kanske att när god vilja till men du innerliga vilta så är det löft att be om det allikevel. Och kan god ombestämma sig? Ja, han kan ombestämma sig. Det är nämligen det. Han är personlig. Och så är det också det att om han så ombestämmer sig visst kanske är till orden och från grundläggning världen att han får ombestämma sig eller att han får hämta. Jo, han visste det också nu. Han visste det också nu. Och så vidare. Så han känner ändan från början. Ja, ikke? Ta i bön tidsist ausværa. 17 Korint 12, 6-20. Og fyrir at ikke skulle være opphevja vår oppommat, tjøknun rujløygan av oppenberingunnen, var det givin til moin en tornur ui kjøte. Sendte på Satans at benka meg, at ikke jeg skulle være opphevja vår oppommat. Fyrir heita tinge bæ herran trærøysur til trudjaferir, at han måtte færa borste fra meg. Og han sier vi meg, mun nøye tilstrekkelig tjatt her. Tog at måttur mun ver gjørdur fullkommen ui vøygløyga. Så sier han, mest gledelig at hesvekna vil jeg heldur rausa mer ui munum vøygløygun, fyrir kraft Krists ma kvøyla oppja mer. Tog har vi hona ui vøygløygun, ui brygslandun, ui trangstøvun, ui ætsøknun, og i engestun fyrir Kristi skuld, til at ta i vøykur, ta sterkur.
Og hva mest så alt det Hva ber Paulus om? Han ber om å slippe undan. His nere benchingen. Og legg mest til hisa benchingen av nere sendt på i Satans, som han sier ui kjøte, men egentlig det ui møte kjøten til han sier, han setter kjøte og andan oppmøte hver øren. Tog at han tåsar sin egna vøykløyka og Kristi styrke. Og han forbøyna av en 18 år at hos her i vers 20, tog jeg vi håna og i vøykløyken. Og så sier han hva for vøykløyker det og i brikslanden, og i trangstøven, og i ætsøknen, og i engestun. Hatt alt så som kommer møtet her, og hatt møtstøven som Paulus fikk fra Satan. Alla sånn her som han kom og prætika i, her røstes møtstøva, og Paulus yngste til at Jesus skulle bare lete det her stegga, og at han ikke skulle stande under møt, han ville ha frihøyd fra alle sånne her forfylking og alle tog. Men Kristi svær tidsist, kan tidsist som en noktan, eller som nei, jeg vil slett ikke gjøre det. Men egentlig hans svær at det som jeg langt har givet der, tilstrekkelig. Så han sier, min nøye tilstrekkelig. My grace is sufficient. Sufficient no mykje. Røkker til. Hvis du bruker det, så nok til av det. Så sier han, så jeg måtter min. Ja, men Paulus har jo bruk for måtte til at vinne oss ned. Måtter min vil gjøre det fullkommen og i vøykløyka. Hva for vøykløyka? Paulus egna vøykløyka. Hvis Paulus kunne være vøyker og lydelig seg selv, men stadigvæk krøtjas til Jesus og vilja virka for han, så kunne hans styrke være, altså Kristi styrke, være staur, og han kunne sikra. Tøy sier han på en av en her i vers 9, mest gledelig at hessvegna vil heldur rausa mer og i møyne vøykløykon. Så han sa sånne vøykløykar som en møvløyka, som en styrke, tøy at han sa vøykløyke ventist til styrke. Tøy han blei bardur og løytil og kuavur, og det slien av allen tom satans kreften som bardu han, slå han, og hva det til? Det sjuka og sånn akka? Nei, det vil forklare vers 20. Det brikslander, trangstøver, ætsøkner, engest. Det benkane når han fikk fra sin satans øynkelen. Og hver virka i det inn også? Han sier kjøtt. Han sier det var skjei. Av oppenberingen, var det givet til mun en tårner i kjøttet? Hadde en tårner i kjøttet, ikke en eller annen i kjøttet. Kristus gav han ikke en eller annen eller Satan, og han sa kjøtt. Nei, sjåv han det ikke. Til god aldri gjør det, for han aldri gjør det. God har ikke givet øyne mennesker en eller annen i kjøttet. Nei, hette møtstøver Satan som holdt. For at han skulle bli staurer i seg sjálvun. Til hastaurer, opphevjaver, på mat som det stender vegna oppenberingarna som han finnes. For at han skulle bli opplåster og staurer, stolter og sånne. Og så stender det i vers 8, for at tinge be i herran trærøysur, at han måtte fære borte fra meg. Satans angelen, en satans ytler ante, som stod 18-4, alt det som kom mot honom, hver han så før, så var forfylking. Det opplevde Paulus mer enn akkar andar. Bokavur og bardur, blekkar, han var i sjøvnen i øytøkken, og i fangsli attur, støynavur, bokavur, lestur nyr under kurv, forfyltur, alt ui. Det var det som han be om å slippe undan. Jesus var, mun nøy tilstrekkelig. Ta i to vøykur, ta ut av sjálvun, ta slipper mun kraft fram et. Så hatt det var ikke en ausværa bøn, hatt det var en forklaring av støvene, hvordan hong sema,
og til at Paulus skulle bare lete det hente, og halte av frem av løyt av Guds kraft, og han ikke lette oi han falt seg veikene seg selv, til knappelian så uithusdøvende, hvis du løyter av Guds kraft, så opplevde du det, knappelian så fløy Guds kraft i det, og du klarer det som du ikke klarer, hei klarer ut av selv, tog at du skal ikke gjøre det ut av selv. Du skal gjøre det vi Guds kraft. Halleluja. Hikk. Så kommer vi til det sørste. Ta i vilje Guds fægers en annar enn du byr i bøn. Sjalt Kristus måtte lære hetta. Hetta noe som vi må teka vi og innsudja til at onker du Guds vysa rai og sånne så atler han noen ting atler er god til at Paulus skulle sitte fangslig i utenfor 3 år. Jeg har jo menn si at her Paulus var utenfor Guds kall. Det kunde virka så. Men hva brukte Gud til? Jo, at han skriva i 2 tringar av Nya Testamentet. Sagt du. Og her det Romarbrevet 8:28 som leter ting opp i dere. Vi vet at alle låter samvirka til gaua, så tøym som elskar Gud, tøym som hans tøym som kallar etter hans råager. Tøym som henne kalla og samsværende hans råager. Det vil si at vi som hans sjålten det kommer ting med dere, og det ser alt ser ut til å være last, alt ser ut som, og hvis vi gå opp og gå iver, gå skarven iver, ja, så tappte vi. Men god ment du å komme inn i øyne hver støv, og venta du vi, øyne tar vi må og gjør noen løying, sagt du, hvert vil god, hvert har han sett dere her til? Jeg vil ha vittner, og prætik og vittna, så gå god øyne leter til å hente at du vil tidsen setter fangsel, som hender vi Kent Hoven til dømes, og som hender vi de kristne i Kina. Ja, hva hender så vi av tog? Ja, det kan hende av tog at du sitter i fangsel i 20 år og kanskje en 600 fengar blir flest i jøkken til. Eller kanskje ungen blir flest i jøkken til, men du blir rønnsaver og luttraver og kommer ut at du røyner og kanskje skriver en bok som kommer at inspirera tusen av oss av folk og det kommer at brøyta og hjelpa nekvom folk om du måtte gjøre det. Du varst ikke. Men du måste være tryggvor og ansak kvært. Og det var det som Kristus fører jøknun. Vi sørger til at Kristus, okkar frelsare, Jesus Kristus altså, Kristus Jesus, Herren Jesus Kristus, ut i Getsemane. Han kom i deg engest, og han bæ til sin fægir, god fægir i himne, at det er sin kærlekur som vær hans løying, måtte fære honom forboi. Det var det som han ber. Men han sier så at rett, her var dette ikke min vilje, men som du vilt, hikk? Matteus 26:30. Og han fører sin langer og fell og anlitt sutt, og ber, sier han det, og fægir min, ta vere gjørligt, let dette byggar færa meg. Så sier han, hevast dette, ikke som jeg vil, men som du vilt. At det ber Jesus. Ikke som jeg vil, men som du vilt. At Jesus, hei du ikke trygg. Du ber først at slippe undan, og så sier du, fægir, hvis du vilt noe annet, så gjør vi meg under din vilja. Her var det ikke som jeg vil. Kristus vil slippe undan. Men hver sjøya var det er honom her som ber. Vi vet at Kristus var fullt med og fullt god. Han kom i deg engest. Han engste, og en pastor av honom engste her å slippe undan disse løyingene. Så han var benchen, han svarta i blå og alt mulig. Han var deg radder. Ja. Og
men han sier det i årene, ikke som jeg vil, men som du vilt. Og hva hender så? Jeg tar komme her, hermennene kommer her vi spjauton og stavon, og Judas kommer her og kysser han. Og han blev tekin, og han blev krossfester. Og vær til Guds vilje, ja, ta vær. Ta vita vit. Ta stendur til Zakaria og Jesaja og særlig Zakaria. Jeg slå hyran og lett seinar av fylkene blå spjattar. Slå hyran. Hvor var hyran? Jesus. Han ble slien. Det var Guds vilje. Jesaja sier det også, at straffen var lagt av han. Det var Guds vilje. Og vers 12, Jesaja tror jeg sier, gode hona i at rama han. Ta hoa i, ta tokna i, ta hoa i god, jeg rama han. Kvoi, det var Guds planer. For jeg vet skulle få av frelsen av oss. Men han, og sånne deie engest be om det overhøver kunne lette seg gjøre at han måtte slippe undan du. Men han slapp ikke undan du. Sagt du? Så det Hebreerbrev 5:8. Så at vi sier punkt 14 at bøn kan tidjast avsvære, og du først er svær, og det kan så ut som en noktan, men det bjør ikke være en noktan. Det kan også være til vårt kvært. Jeg har noe bedre. Du ber om at her, men hvis jeg gjør det at her, så som du ber om det, så har det høyla hei dotter nyer, jeg har en bedre plan. God har en bedre plan. God har en plan ved Jesus Kristi løying. God kan også ha en plan ved tøy. Forfylking kommer. Og det kanskje ikke god som gjør det, men han løyver tøy til fire kvært. Ja, Jesus sier ved Peter, Satan har kraft at solta tikkum. Satan har kraft. Hva det solta? Du tar solta kvøyte, det er rist. Og til han ristingen kvært, til tar jeg alt for rist og til løyve, alt til trångt, og til tingen ikke så rævlig og stabil, og bare avslappet. Øyelig trångt, øyelig ristingar. Og hva hender så? Kvøyte og kottene til å være rønsa, og dumpan fyker for vinteren, og kottene dette nye til røyna kottene, som kvært Guds år. Guds år kan komma fram til å si at du kan bliva spottaver, du kan bliva forfylter, du kan bliva ætsøkter. Og hva kan det virka til? Det kan virka til at du, akkurat du pressa av støvene, annarkors kan du bukke under, og tia, og kregvade, og blå bensin og alt det der. Eller kan det virka til at du søker til god møyra, og bier, og krøker til i han, og du blir knappt sterskare, og djarvar, og først ut, og midt i alle møtstøvene, prætika du bæra, vittna du bæra, du bukkar ikke, du blir bare sterskare. Og forfylkingen kan elva til at du akkurat først har gjerra Guds vilja. Sagt du? Og hva hendte at denne forfylkingen som kom over til kristne i Jerusalem? De ble spjatt. De flyttet. Så at Herodes tog at Jakob og drepan, så tog han Peter, og ta for kyrkjana bia, og så drep han Saul, drep Stefanus, og at denne Stefanus kom en forfylking. Det stender i Gjerningen av Apostlene 8, nei, 9, først i kapittel 9. Forfylkingene som kom opp orsaka eller kring Deia Stefans kjærleslenter. Jo. Nå kapittel 8, ikke? Gjerninger av Apostlene 8. Og Saulus var samtidkjant i at hans Deia. Og at torret tog var mykjel ætsøken i møte kyrkjene som var i Jerusalem, og det var spjødd, det var ødt spjødd utomkring, utøkjen omrøyne av Judea og Samaria, utan apostlene. Apostlene sødde etter, men alt linje var spjødd. Ja.
Men hva hender så ta det vörspjött? Jag tar för alla sådana uprättiga. Det ständer vers 4. Tog för ett hör som vörspjätter ut omkring alla stäger prätikande år. Det tar hade inte färdig ut alla ständer ut omkring och prätika utanför fältjen kom. Så kvärt vi så god helt för fältjen i attor. Så hade det inte prätika. Det akkurat som såldingen av kottene detter ut. Ja. Så den såldingen, hun kan være gau. Øysten tjokken. Halleluja. Så det punkt Hebreerbrevet 5:8 som vi alla var lese i Janne. Hik? Hebreerbrevet 5:8. Tau at han var sonur, altså Kristus, sonur Guds, tau lærte han luttni av tøym tingun som han løy. Han lærte luttni. Tøy at minst til han Guds er vi sonur, men han måtte føast, og han måtte vekse opp, og han måtte røynast, og at han var døptur løyt i anden han ut i øyna at vera frøstar av djevelen. Det var hans mening. At Kristus skulle frøstast, kvoi? Han var døptur, og han var fotler av andan, men så stender at han vendte attur og i kraft andans. Atan at han var frøstar og hei fast og 40 dager, ta kom kraften i han. Han var klar til tjenestene. Tog at han var fullt medvor og fullt god, menneskesåneren og sånner gods. Han måtte utjøkne noen ting, fyrir at alt det her skulle komme fram og komme fram i honom. Tau at han var sonur, tau lærte han luttne av de tingene som han løy, og verande gjør det fullkommen, gjørdest han opphavsmæveren at evig frelso, tja öllum tøymen som luja til akta han. Halleluja. Takk og lov. Vi takkar fyrir kvöld, vi får at be sammen aftur. Takk Jesus fyrir det som du løy og først jøkken fyrir jokken. Det alfa og omega og i öllun. Det det som vi blir frelst vid, det det som heldur okken oppe, det det som vi handler okken av, det som vi raus okken av, vi raus okken av onkun enn av krosset vår Herre Jesus Kristus. Vi kvarjon heimren i krossverset fri okkun, og vi fri heimren. Heimren ser ikke i okkun, og vi ser ikke i heimren heldur. Det som vi liva fyrir til tøyna og tøyna dård, tøytru ikke. Halleluja. Lykka som Paulus. Lät oss være lykka trofast som han, Herre. Lät oss få okkun det her fyrir eia, at vera til trygg, alt inntil deia som det stendur, og i oppenberingene, at du sier her, var det til Sartis, at det skulle komme trångt i tudje deier, men ver to trygg, alt er deia, ver to trygg var inntil deia, og jeg vil djeva til luftsins krono. At vi skulle være til trygg, oansa kvært, og be for tunne falt i fargen, Herre, at de setter seg etter fyrir, heva etter hjertaleie, at til ter de fylgja, til ter de elskar, til ter de tjena, og til søkje ikke mann søkje ikke jeg være prysa i av kornøren, men søkje tuntokka, søkje tunna prysa, til å si, tutt raus, tutt gaua år, lukka som du sier vi den tryggva tænaren, gakk inn til tryggva tænare inn til glede, eller frøy i herratuns, du gaua tryggva tænare. Gjev okkun til herre, gjev okkun av vera voisar, broarmotjar, vi olje av lampene og olje i kanonen, og hava ljøse brennande, halt inntil du kjemur, og i Jesu navn, sikna øyne kvann, og i Jesu navn, amen.